folkens. Jeg skal gjøre en Randonautica. Jeg skal gå et lite stykke, så håper dere liker videoen min. Se på dem. Support me. Det er jo godt kjøpe. Og se på dem og like dem. Vannbussen har gått litt fort. Men skal jeg gå og rake veien fram. Må vente på grunn. Få veien. Da er vannbussen for. Ja. Snakker og går litt fort. Så skal det bli bra. Randonautica er jo ikke så veldig populær. Jeg håper det blir litt langt. En litt lengre video nå enn hva det har vært. Det var grønn. Jeg håper ikke jeg begynner å ramme nå. Det er jo, altså jeg har jo ramme hele går fin og det har jo vært en god svarm. Det er små. Det
Jubileo. Herregud. Jeg har aldri funnet noen ting på Randonautica. Men det gikk ikke her da. Herregud. Det snørre.
riser här. Det är ju lätt visst då. Thank you.
Un punto. Una scena sonda. Vade. Tyvärr är det små. Och där är ju universitetet. Det är sån. Enten tar jag gå för långt. Eller så får jag med det. Det där. Eller att du knir åt det. Sen 10 minuter. Thank you.
Randonautica. Så kanske. Studentstreik for Gaza. Det vittne gav fin her. Ja, den ble tok meg her. Det der da.
Wow. Det här kan man ju skriva om. Nej, gång. Ja. Ja. Titta. Wow. That's very good. Somry. Va? Så vi bare slår av den ham. Wow. Her på Vålland er det spor etter mennesker helt tilbake fra 800 før Kristus. Men først og fremst er det området preget av ras. Ja, det var interessant da. Her er jo byen vi var før da. Wow. Jeg gikk jo forbi det, hva bra fant det var. Men det er jo skikkelig, ja. Sånn holdt på meg. Det er jo skikkelig farlig, ja. Så, jeg håper dere liker filmen, og jeg har tatt alle sammen. De har blitt abonnenter. Ser på filmene mine. Det er jo kjempebra, så man må bare si takk, fortsett å like, share, og abonner og like, det er kjempebra.